Da begynner jeg. Klar? Jeg har ikke noen nøyel, men... Klapp først da. Skal vi ta som NRK. Skal jeg prate? Skal jeg introdusere? Ja. Hei og velkommen tilbake! Hei og velkommen til... Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Det var veldig sånn deprimerende. Ja, men du er ikke happy for å være her, for å si sånn. Velkommen tilbake til Norway Twins. Everything is bad. All the time. Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. I dag så skal vi ha... Hvem er du? Åja. Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Salty licorice, som er da salt karamell. Karamell, du? Neida. Fra når vi kjøpte julegaven til. Når vi kjøpte bursdaggaven til Kine. Første favorittbutikken vår er Joyd's. Oh my god, I can't speak. Dette er den boka vi planlegger middagene til. Middagene til. Soft Feel Shave Gel. Gel. Så hvis dere vil se en... En try with me, holdt jeg på å si. Det er Maria. Maria. Tusen takk for at dere så på. I dag skal vi snakke kort om favorittbutikkene vi... Skriv en kommentar med det svaret i... Bare en liten ting av en del, ikke sant? Hæ? Og så pensler man egga. Neida, man pensler bollene. I dag så skal vi snakke kort om favorittbutikkene mine. Per 100 gram så er det 80... Neida. Ultimate Protection. Ikke 20. Fordi at for å melde dere på, så må dere kommentare på... Kommentare? Så kjøpte vi hver vårs. Nå har vi hatt... Tarte, Camera, neida. Blant annet så kommer det et... 500 abonnenter i løpet av 2015, neida. Ja. Ja. Blø. En... Jeg trodde det var noe inni, men det var ikke, så det er enda et papir. Det var en dårlig boble. Jeg vant i hvert fall. Nå er det fryktelig hengslete, du. Så vondt løpte jeg det ikke da. Jeg står rundt meg kameraet og ler av meg. En liten ting av en del. Fem kost... Innkjøpsvis du... Ok? På tredjeplass. Skriv det, eller skriv hva det er. Cheerio, Miss Sophie. Og den kasta... Nei. Jeg skulle ta den nærmere meg. And don't slouch. Oh my god, skal jeg sitte sånn her så kommer jeg til å bli sliten? Skal jeg sette opp litt. Jeg kommer til å smake så haggard. Ew, ew. Ew, ew! And it's taking forever. Jeg klote meg selv. Å, jeg har så takk! Å, Gud, det lukta ikke så veldig godt oppi der. Ja. Sånn, ja. Nå skjønner jeg den i bakken nå. Da er bollene mine vokst. Vent, jeg skulle begynne her, ja. Wow. Det var nesten... Det neste har vi...
Det var en ny. Det deres er at de dro dit for et par uker siden. 400 abonnenter på YouTube. Da må man ta en liten dans, liten dans, liten dans. But they can drag me down. Wouldn't it be nice if we could make it shine? Just don't spin where you are thinking only once for sticks and stones. If you like, du spiller guttene. Hvor er det fra? Det første vi har kjøpt, som vi, eller godteri-type som er brukt, nei. Ved maksfaktor, av mat, Fordi at jeg er veldig glad i søsteren min. Jeg er kjempeglad i Pia. Var det det? Ja. Det er skønt.